Halleien, ja. I dag er vi da kommet ut i vinterkulden og står nede på Torgallmenningen. Og bak oss har vi det som i gamle gateadresser ble kalt Rode nummer 29, Rode 14. I dag så kalles det da Torgallmenningen 5. Akkurat her, der det bygget ligger, så lå der i gamle dager før bybrannen en annen bygg. Der ble faktisk Bergens første industribedrift grunnlagt. Det var brødrene Vallem som i 1844 grunnla byens første spinneri. Og papirene etter dette spinneriet, det har vi oppe på universitetsbiblioteket. Vi må ha et lite tilbakeblikk før vi går inn i brødrene Vallems industrieventyr. Den industrielle revolusjonen kom jo til Norge først i 1870-årene for fullt. Men det var likevel mange forsøk på å få satt i gang industri, spesielt tekstilindustri allerede i 1840-årene. Bildet vi ser her, det viser jo nettopp kvinnelige industriarbeidere i en tekstilfabrikk fra Frankrike på denne tiden. Ja, det er i grunnen flere årsaker til dette kommer i akkurat 1840-årene. Blant annet vedtok Stortinget i 1842 en tolltariff på utenlandske varer som beskyttet nettopp norsk industri. Og samme år opphevet også engelskmenn eksportforbudet på tekstilmaskiner. Skal vi si om Norge? Norge var jo på denne tiden nærmest et u-land. Vi manglet jo både maskinindustri og ekspertise for en industrireising. Det måtte derfor hentes ekspertise fra utlandet. Drivkraft var jo på mange måter heldigere med i Norge, for vi hadde jo fossefall og vannfall. En som ville hive seg ut i denne industrien da, det var jo da Johan Nordahl Vallem. Og han var kanskje den første som tenkte på moderne industri i Bergen. Johan Nordahl, som selvfølgelig var oppkalt etter sin bestefar, den store biskop Johan Nordahl Brun, dere vet han med Bergenssangen. Og ikke mindre gift med datteren til eidsvollsmannen Fredrik Melsa. Det sier jo litt om hvordan familiene var sammenvevet i Bergen i gamle dager. Johan Nordahl drev i hvert fall sammen med broren Daniel et firma som ble kalt for MB Vallems Sønner, som holdt på med jernvarer og bondehandel og mye mer. Ideen om å starte en industri fikk han i 1844. Og her hadde nok sikkert bondehandlerinstinkten hans noe å si. Tanken var i hvert fall å produsere torskegarnstråder, snører og annet utstyr til strilefiskerne, til vestlandsbonden og selvfølgelig til fiskerne oppe i nord. I 1845 så reiste han derfor til industribyen Leeds. I dag mest kjent selvfølgelig som en fotballby, men det var en svær industriby i sin tid. Her kjøpte Vallem spinnemaskiner og en dampmaskin på 8 hestekrefter. Dette var visstnok byens første industrimaskin. Den lille svarte notisboken som var med Vallem på turen til England, har vi her. Selv om skriften er liten og til dels utvisket i hjørnene, inneholder han en drøss med opplysninger om dette lille industrifirmaet. Her har Vallem skrevet huskelister, brevkladder, regnskapsnotater, utkast til kontrakter med engelske arbeidere, notat om maskineriet, navn på norske arbeidere. Her er avskrift av brev til Leeds. Notatene forteller også at han ansatte 5 engelske eksperter, 3 såkalte mannlige verksmestere og 2 kvinner. Spinneriet når det kom i gang i Bergen fikk mellom 30 og 40 arbeidere. Og ved oppstarten i 1845 var det flest unge jenter som arbeidet i fabrikken. Over halvparten var jenter under 17 år. Og den yngste var bare 12,5 år gammel. Det virker også som om de fleste jentene kom fra Bergen. Men i papirene så finner vi også en Ingeborgsdatter fra Stavanger, som da er 15 år og har losji hos fru Møller. Spennende. Og det forteller jo litt om at dette er en helt annen tid enn vi lever i i dag. Vi har for så vidt ikke noe godt kildemateriale til å få vurdere alle de økonomiske sidene av bedriften. Men sønnen til Johan Nordahl, han heter selvfølgelig for sikkerhets skyld Fredrik Meltzer Vallem. Så dere skjønner mange fine bergensnavn her. Forteller i et brev at virksomheten slett ikke gikk så forventet.
Det hadde seg sånn nemlig at fiskerne de var jo ikke interessert i maskinspunnet tråd. De foretrakk den velprøvde håndspunne tråden de var vant til i grunnen gjennom årtusener, gjennom generasjoner i hvert fall. I tillegg så fikk jo Valhems sønner en større rettssak mot seg, og det gjorde jo ikke saken lettere. Det hadde seg sånn at byens repaslagere, de var jo de som hadde tradisjonelt lagt tau, og dette var et håndverk. Og de anla jo da selvfølgelig sak mot vallemmene, fordi at de lagde industrielt tauverk. Og dette var jo en rettssak som gikk jo frem og tilbake. Det hele endte jo med at vallemmene vant jo en knusende seier i Høyesterett mot det bergenske repaslagerlauget. Men det er klart altså, det er ikke lett å drive butikk når det er så mye som skjer som ikke du helt har forventet. I tillegg så var maskineriet og utgiftene generelt svært høye. Det var kostbare anskaffelser, og firmaet hadde jo ikke i utgangspunktet store ressurser. Det ble derfor selvfølgelig mangel på driftskapital. Og i 1848 så ble firmaet nedlagt, og boet overtatt av skifteretten. Johan Nordahl og Daniel Valhems eiendommer i Bergen ble solgt, og mannen som kjøpte maskineri og dampmaskinen var da Peter Jepsen i Arna. Og hvordan hans virksomhet gikk, ja, det er en ganske annen historie.